Kjære landsmøte, først takk til en veldig god innledning fra Ola Borten Moe. Norsk verdiskaping på norske ressurser, det er et veldig godt og grundig gjennomarbeidet dokument, som med innstilt endringsforslag viser at Senterpartiet tar klima og miljø på alvor, balanserer godt mellom bruk og vern, og vektlegger forvaltertankegangen. Noe i kontrast til regjeringens politikk på pels, ulv og myr med mer, som til sammen er en politisk hengemyr, og den bør omgraves så fort som mulig, senest etter neste stortingsvalg. For vi må ha en verdiskaping som sikrer velferd og en bærekraftig samfunnsutvikling, hvor det grønne karbonet fases inn, og så kan vi gradvis fase ut det svarte karbonet i tråd med kvotesystemer og internasjonale miljøavtaler. Når det gjelder klima, så må vi finne de beste løsningene ut fra faktagrunnlag og kunnskaper og et bredt spekter av virkemidler og tiltak, noe som dokumentet gir en god anvisning på. Vi må til fulle utnytte det potensialet som er til å lagre karbon i jord, i skau og i trebaserte produkter og alle mulige teknologiske avanserte muligheter. Sentralt i det grønne skiftet så er bioøkonomien. Og kjære landsmøte, dere er nå i den agrare bioøkonomiske metropolen Hamar. For det er jo akkurat her vi er nå. Her hotellet står. Her var det tidligere en utstillingsplass med marked for litt av hvert, litt sånn à la Dyrskuen i Seljord. Og ut fra det miljøet som var her, så utviklet det seg mange husdyravlsorganisasjoner, som i dag utgjør Klynga Heidner, som har flere bedrifter som er helt i verdensklasse. Dere kjenner om mange, ikke sant? Og senteret, eller Klynga, har fått status som Norwegian Center of Expertise. Så her er det innovasjon, og her er det teknologioptimisme. Og det skal vi bygge videre på. Men for bare 12-15 år siden, da Trygve og satt i fylkestinget, da heter det, se her i Hedmark, i fylkeskommunale dokumenter, at jordbruk og skogbruk, det var solnedgangsnæringer. Nå kappes alle om å ha eierskap til det grønne skiftet. Men er det noen som har troverdighet på det med det grønne skiftet, så er det Senterpartiet. Og det skal vi få med velgere på. Vi skal gjøre et knallvalg. Takk.